Hvorfor har politikerne et mål om å gjøre livet vanskeligst mulig for folk? I sak etter sak virker det som politikernes eneste formål med politikken å gjøre oss fattigere, gjøre landet vårt mindre trygt, eller at vi skal bruke all vår oppmerksomhet på saker som transideologi eller Gaza. Og ingen av de sakene gjør Norge et bedre sted å bo i. Og la oss først starte med strømmen. Vi fikk løfta om at utenlandskablene til England og Tyskland ikke skulle gjøre strømmen dyrere. Det var løgn. Og så er det jo dette med kabler da, som vi kommer til å diskutere i dag. Det kommer til å gi litt høyere priser på kort sikt, og så gir det lavere priser på lang sikt. Men strømprisene har eksplodert. Alle som advart ble hånet som idioter, og nå betaler vi prisen. Men det stopper ikke der. For nå har de funnet en ny måte å flå oss på, gjennom kompliserte nettleieregler ingen egentlig forstår. Den nye nettleia skal visstnok belønne dem som bruker strøm når belastningen er lav, men i virkeligheten straffer den deg for å bruke strøm når du trenger det som aller mest. Så sjekk strømregninga di, nettleia har gått opp, og du blir straffet for å lage middag eller ta en dusj når det passer din hverdag. Og de fleste av oss har ikke anledning til å hverken vaske klær eller lage middag midt på natta. Som direktør i Forbrukerrådet, Inge-Lise Blyverke, sier, citat, «De fleste har ikke oversikt over forbruket sitt, eller tid, ressurser og kapasitet til å stadig tilpasse matlaging, dusjing, klesvask og oppvarming til både strømpris og nettleie», citat, slutt. «Vi har jobb, skole og familie og tusen ting å gjøre. Skal vi nå sitte og regne ut om vi kan lade bilen samtidig som vi kjører vaskemaskinen? Strømmen skulle gjøre livet vårt enklere. Nå ser det ut som at det vi som jobber for strømmen, og ikke omvendt. Og det her er bare begynnelsen. For nå skal vi også spare massive mengder strøm. Hele 7-8 TWh skal spares inn innen 2030. Det tilsvarer omtrent 23% av alt forbruk husholdningene i Norge har. Og hva er prislappen på det? Jo, det er 410 milliarder kroner. Ifølge statssekretær Elisabeth Sæther i Arbeiderpartiet er det ikke avskrekkende dyrt. For hvem da? Vanlige folk som allerede sliter med strømregningene? Altså, hva slags virkelighetsfjern politiker kan mene at 410 milliarder kroner er småpenger? I Tyskland skal det innføres fra årsskiftet at du må bøtelegges hvis du fyrer med feil ovn. Og du skal ikke bare bøtelegges litt, nei. Du skal ha 50 000 euro i mulig bot. Det er 588 000 norske kroner. Her hjemme har vi allerede mistet oljefyrene våre. Og når det er bare et spørsmål om tid før noen vil ta opp at gamle vedovner også skal vekk. Og hva blir det neste? Vi blir stadig mer avhengig av strøm, for det er det vi får beskjed om å gjøre. Men det skal også bli dyrere og mer utilgjengelig. Det er rett og slett galskap. Samtidig som vi blir fattigere, er det vist alltid råd til mer innvandring. For ifølge SSB vil den ikke-vestlige innvandrerbefolkningen øke med 137 000 personer innen 2030. Hva er kostnaden? Minst 65 milliarder kroner årlig. Det er politikerne villige til å bruke, men nordmenn som sliter med å betale strømregninger, der er det ingen vilje til å hjelpe. Men det stopper heller ikke der. MDG-politiker Rasmus Hansson foreslo nylig at Norge skal bruke 200 milliarder kroner på Ukraina. Er det ingen grenser for hvor mye Norge skal betale for som ikke er i Norge? Imens har jeg intervjuet flere eldre som bor på campingplasser. De sier at de skammer seg, og de er redde for å bli tatt fordi det er faktisk ulovlig å bo på campingplass i Norge. Fordi de har ikke råd til hverken hus eller leilighet, og de kan jo bare glede seg til vinterens strømpriser. Men hva med de virkelige problemene? For i stedet for å ta tak i strømprisene, kriminaliteten, så fyller politikerne mediene med føleri og fjas. Det koster dem ikke en kalori å sette i gang en storstilt demonstrasjon den 7. oktober mot Israel, på dagen hvor 1200 israelere ble slakta ned av Hamas, de fleste av dem faktisk sivile. Men det ble aldri aktuelt for dem å stå opp for vanlige nordmenn som er deres egne naboer. Og nå har vi nok et eksempel på fjas og føleri i norsk presse. For nå vil transaktivister presse transideologi inn i barnehagene. Ja, du hørte riktig. Barnehagen. Vi har allerede lærebøker langt ned i barneskolealder hvor små barn skal diskutere egen identitet og kjønn på skolen, uten foreldrene til stede. Men det er ikke nok. Vi må begynne enda tidligere. Samtidig viser undersøkelser at barna våre utvikler seg senere, de er sykere, mindre robust, og ungdommen er mer bekymret for fremtiden enn noen gang. Kan man snakke om hvordan vi skal gjøre skolen bedre? Hvordan vi skal få slutt på volden i skolen? Mobbingen? Filming av slåsskamper, håning og ydmykelse? Nei. I stedet handler alt om mer transideologi inni skole og barnehage. Og Gud forby om du er enig, for da er du transfobisk. Har vi mistet grepet fullstendig om virkeligheten?
Alt har blitt en ideologisk slagmark. Politikerne slåss ikke for å gjøre livet bedre for deg og meg. De kjemper for å vise at de er på den riktige siden av debatten, om det så handler om EU, FN eller om klima. Og hva er resultatet av alt her? Jo, Norge blir fattigere, mer utrygt, og stadig flere av dem som faktisk trekker lasset i samfunnet vårt, de flytter ut eller vurderer å flytte ut. Vi kan aldri ta velstanden vi har hatt for gitt. Det tar generasjoner å bygge opp et samfunn som fungerer så godt som Norge, men det tar bare en elendig regjering å rive det hele ned. Politikerne har glemt hvorfor de ble valgt. De er der for å gjøre livene våre bedre, og for å ta folkeviljen på alvor. Ikke for å sitte og imponere EU-byråkrater eller FN-aktivister eller politikere med store lovnader om overføringer fra norske skattebetalere. Det er på tide at noen stiller dem til ansvar. Det burde ha vært media, men de er for opptatt med å tekkes myndighetene. For stiller du de her spørsmålene, eller tenker annerledes, da er det russisk desinformasjon. Gud bedre er lei av denne evigvarende dansen. Følg oss på dokument.no.